Jæren! Ja, da er det jo splashkampen. Og vi må få ræva i gir, altså, få meldt oss på som crew. For det blir travelt etter hvert. Så vi må bare komme oss inn og få meldt oss på. For det er jo ikke bare-bare. Det er jo ikke det. Kan du gå inn? Da er vi oppe på i toppetasjen. Så er det jo sånn at vi må bare få meldt oss på, ikke sant, som crew? For ellers så kan det hende at vi ikke får lov, og det er jo... Da ville vi blitt ordentlig lei oss. Vil jo det, Fritz. Så kanskje tenkte... Se. Hei, Natalie! Se deg inne på datamaskinen! Da går du inn på frilin.no. Ok, wow! Og så velger du kurs. Ja. Og så splashcam. Ja, ja. Crewpåmelding. Se, det er noen! Sånn, ja. Da var den sendt inn. Da var det begge to. Ja. Det er både Fritz og meg. Det blir bra. Takk, Natalie! Det var skikkelig hyggelig! Jo, vær så god. Er det mer vi burde gjort sånn på maskinen? Hvis ikke du har mer å gjøre, så kan jeg vise deg her og kan hjelpe deg med navnene og nummer og alt det. Ja, nei, altså, jeg klarer det da. Så, skikkelig arbeidshjelp. Hva er det, Fritz? Hva er vi på? Hva er vi på? Vet du hva vi har gjort nå, Joachim? Nei. Nå er vi! Crew! Så er det crew? Ja, vi har fått meldt som crew. Natalie hjelper oss med å melde oss på digitalt. Så bra. Det er ikke bare å være frivillig. Nei, da stopper aldri tog å gå. Det sier sånn, tutt ut. Kom og ta meg! Hei! Så koselig å se dere. Ja, nå er det. Nå er det lenge siden. Hva er det dere med? Du, vi har meldt oss på som crew. Har dere det? Ja, nå er det crew. Så dere er liksom... Vi er inne i systemet. Ja da, ja. Natalie, hjelp oss med å melde oss på digitalt. Det er det som er så kjekt. Hva er det dere har lyst til å jobbe her? Alt! Alt har vi lyst til å gjøre! Vi kan gjøre ukas til alt! Kan dere lage mat da? Absolutt! Ikke Fritz, for han har så veldig sånn der psoriasis. Nei. Så, jo da, så det drysser. Og det er jo ikke noe særlig å få inn maten. Nei, det synes jeg ikke. Kanskje han burde være på et annet... Et annet lag, da. Burde kanskje den, da? Sånn, så går vi. Ha det! Ha det, ja! Så går det, da! Ha det, tøffen! Ha det! Her er vi crew! Her er det bare å få på seg, altså, Fritz. Det er jo det, fordi at nå er vi innmeldt. Der oppe, vet du. Sånn, ja. Sånn, vet du.